Jeg heter for Bjørn Snerting. Jeg er født den 12. juni 1934. Med gammel mann. Født på stiftelsen i Trondheim. Ja. Hva heter mor din da? Utfor Bjørg. Før hun var gift? Hun ble gift. Hun er født. Litt spesielt. Hun er født. Hun er født Bakken. Men hun bortsatte til en familie. Ja. I Trondheim. I Trondheim, ja. Som var veldig mange. De var 5 stykker. Ja. Og da fikk han navnet Øyen, da. Ja. Nei, jeg fikk ikke vite noe mye om de familien og sånn i den tida. Så det var i grunn nytt for meg, det. Ja. Faren min, ja. Han het jo for Odd, da. Og han stammer jo fra Inderøya. En gård som vi har vært og besøkt sammen med Berit. Ja, det var koselig. Og fatteren var en spreking, det skjø. Han var veldig god skihopper. Men han var Sinjas beste da, i den tida. Ja, vi snakker om 30-årene da. Ja. Så hoppet ikke så langt i den tida, vet du. Nei. Men så var han så uvillig oppe i Gråkallen og brakk foten sin, så han ble aldri god igjen. Jeg hørte ikke noe mye om fra han eller hvor han var, men han var veldig ivrig i idrett. Han ble jo sykepleier da, på Rotvoll sykehus. Var du psykiatrisk da? Ja. Jobba der, ja. Hvor bodde han når du ble født da? Når jeg ble født, så bodde vi på Charlottenlund. Øvre, eller like om stasjonen der. Og Hørte det til Rotvall? Nei, nei, det er jo ikke det. Det var private huset der. Mm. Og det huset vi bodde i, det ble jo brann. Så jeg har fått fortalt at det var i 37, da var jeg jo 3 år da, så jeg forefølte meg at det ble båret ut, altså. De sa noe det var til meg da, men det har det liksom i minnet at det ble båret ut. Jeg tror jeg bodde på toppen da, i fjerde etasjen. Dramatikk. Ja, det var i grunnen det. Dere var jo da i 37 da, før krigen, ikke sant? Så da flytta vi. Hadde vi søster også da? Ja. Som var 1 år og 16 dager mellom oss. Mm. Så vi flytta jo opp på Bromstad gård til besteforeldrene våre. Og bodde der i litt av stund. Hva gjorde bestefar din der da? Han var stallmester på Bromstad. Han var stallmester der, og bestemoren var fjøsmester, som jobbet på. De kom jo, bestefaren min kom jo fra Inderøya da, og bestemoren min kom jo fra Nord-Trøndelag. Og de ble jo kjent her da, og ble gift da, selvfølgelig. Og så far min ble født her da. Så vi bodde der litt av stunden da, til vi fikk hus nede i Brøssetallen. Og der nede bodde vi under krigen.
Brustadtallen. Det er jo like ved det som i dag er en Liangen i idrettsanlegg. Ja. Nei, barnehave. Nei, det var ikke noe i den tiden. Det kom jo først når jeg begynte å få unga, eller vi begynte å få unga, ja. Når de ble gift. Men far din jobbet på Råtvoll når de bodde der. Ja. Han jobbet på Råtvoll. Syklet han, eller? Ja, syklet han, eller gikk. Det er noen kilometer, men det er ikke så langt da. Nei, men det gikk da. Han ville gjerne gå, altså. Og mye sånn, det var ivrig idrett, var jo en skihopper, så var det en ivrig annen idrett da, vet du. Men han kom hjem om dagen og var sammen med det her folket da, som kunne være både sånn og sånn. Ja. Fortalte han om det, eller? Nei, det var aldri snakk om det. Og trange kår i grunnen, synes jeg, og perioder, så endte jo at han tok ekstra jobba da. Hun var på nattvakt på sykehuset, så tok hun ekstra jobb på gårdsbruket på Råtvoll. Hentlig. Tenkte ikke mye over det den tiden, men tenkte når de blir gammel sånn, så tenker jeg på hvordan de hadde det. I den tiden. Og like etter krigen da. Men du har fortalt meg en gang at det med hestene, da for nede på Jæsedals. Ja, jeg var. Det var du som gjorde det, det var ikke ferdig, det var du som gjorde det. Ja, jeg jobbet jo på gårdsbruket på Skjoldåtenhund, nede når jeg bodde på Skjoldåtenhund. Men da var jeg flyttet ned på Skjoldåtenhund, ja. Vi bodde jo oppe i Allen, Brøstedtallen, til 1947. Så flyttet vi ned på nede Skjoldåtenhund i det som er kalt Tyskerhusene da. Og jeg jobbet jo på, tog meg jo jobb på, jeg fikk jobb også, eller jeg får jobb da. Jeg gikk på realskolen alle tre somrene. Og da ble jeg mye hestkjøring. Så jeg har kjørt på hest fra Skjoldåtenhund til Trondheim. På bryggeriet for en til drav til dyrene. Jeg har ikke noen bilder fra den tiden, vet du. Det var ikke noen telefon og sånn som i dag. Jeg har noen bilder av alt. Ja, sant. Men vi hoppet over det fra du... Hvor gikk han på barneskolen da? Jeg begynte jo på Strindheim skole i 1941 da. Så det ble jo... Det ble jo å gå derfra da, fra Allen og til Storlen. Det var jo å gå, det var ikke noe mulighet. Gikk jo der i alle 7 årene da. Men så tog jo tyskerne i perioder, tog jo skolen, så bruk skolen til ting. Og da måtte vi jo i perioder av enkelte år ha skole på, hos private, eller på skipsmattakken, var vi også. Ja. Det var en bilde av. Så etter 7 år på skolen da, så begynte jeg opp og fikk jeg å begynne på realskolen da. Kostet penger det også, men følgene mine tar to da. Og det kostet penger da, ja. Ja. En søster de fikk av det også, realskolen det. Nei, jeg fikk ikke. Tror du hun ville? Jeg tror ikke. Nei. Resultatet ble da jeg ble telegrafist på sjøen. Var det det? Ja, det var det. Men det ble ikke noe videregående, noe gymnas for meg da, men jeg hadde i grunn ikke noe løs på det heller. Og ikke hadde de råd til å koste det helt med meg. Når krigen var ferdig da, så da hette jo, og i den perioden så hette jo det som hette Marienberg da, i Eslaget der. Og det ble i 1947, eller 48,
sammenslått med et annet dyr, som heter for Strindal. Og det ble da navnet Strindheim i 1947, mener jeg det. Så jeg ble jo veldig engasjert med en gang i idretten, både i Marienberg, mens jeg heter Marienberg, og i Strindheim, for det var jo ikke mer enn en ifra der vi bodde. I Allen der, så var det ikke mer enn en par hundre meter over det som var idrettsplassen da. Det hadde vært okkupert av tyskerne under krigen da. Så det var jo noen brakka der, så de måtte bare rydde opp og få bort da. Så det var jo en par karer, jeg var jo nesten daglig bort på banen der. Jeg trenet litt med fotball og sånn. Da var det jo en par karer som jobbet der da. Som det jo fjernet sånn murer etter brakka og sånn. Fjernet murer, så det gikk for hånd i den tiden og slå sånt. Og det var Ranheims folk da. De var engasjert i Ranheim. Og de mente jo det at det var gærlig at jeg var medlem av Strindheim. Jeg burde gå inn i Ranheim. Det var fisking etter meg da. Patriota, vet du. Men jeg hadde alle kameratene mine i Strindheim, vet du. Alle, og kjente jo alle der, så jeg ble jo Strindheim-gutt. Ble jeg jo. Så det ble mye fotballsparken bortpå der, og løping også da. Det er jo en del med friidrett også da. Men fotballen var nå bare så som så jeg litt inn, vet du. Ja, det er lærballene da, med blære inni da. Hvis det var bløtt og når du spørte fotball, så ble de jo ganske tung da. Fikk en sånn en, og nikke det ballene, det var ikke godt da. Det har jeg jo tenkt på etterpå da. Tenkte ikke på det i den tiden, men det var begge deler, ja. Så fotballen, da var du sikkert på barneskolen det da, og ja. En realskolen var den i byen, men da? Realskolen, ja, var i Appmøte Gerhard Skjønningsskole, ja. Erlings Akkesgata. Mm. Stod jo en strinja høyre der. Mm. Hadde lokaler der. Så brukte vi også noen av klasserommene til Gerhard Skjønning sin skole. Men Strindheim Øgre var i Erlingskakkes gata, altså. Så hadde jo tre bra år der også, da. Hadde jeg jo. Det var mye idrett hele tiden, i grunnen.